Altså, den tar jeg opp, da? Ja, den tar jeg opp. Sweetheart. Det er godt, vennen. Det kommer snart et sånt bjeff igjen, bare så du er klar over det. Er du fin, Ariel? Koser du deg? Ja, så deilig. Å, så deilig. Ja, så deilig. Ja. Å, så godt. Deilig, vennen. Skal du ha telleren på film? Nei. Ta meg. Ikke det, jeg har klart. Ja, sånn. Det var nok. Hva var det? Det er så fin, dette. Det er så fin, dette.